videoen starter skal jeg bare minne dere på at Icon Beauty, aka mitt sminkemerke, har nå tilbud på alt i Black Week. Jeg skal forklare dere. Og dette her er tidenes salg. Altså, vi har aldri hatt så bra tilbud før noen gang. Så nå får dere altså sminkepalettene pluss brushkittet, som inneholder 5 børster. 3 øyenskyggebørster og 2 face til ansiktet børster i det kittet. Og de her, altså det her er jo det øyenskyggepalettet jeg så å si bare bruker. Nå har jeg vært veldig inn på de fargene nedpå her. Og i dette palettet så er det 2 highlightere til ansiktet. Du kan også bruke det som øyenskygger. Det er 4 superpigmenterte skimmerfarger, og så resten er matte, fargerike og nøytrale og alt. Og det her er det øyenskyggepalettet jeg bruker aller mest, og det kan jeg skrive noe på. Jeg lager selv, så jeg er veldig fornøyd med det. Dere får også facepalettet. Får det en contourfarge som er til skyggelegging, en bronsefarge som er i min mening den perfekte bronsefargen, pluss en blush. Jeg klarer ikke å prate. Pluss den nydelige blushen, som er den perfekte sånn sunburnt blushen, som er en sykt populær farge på blush nå, i det siste. Og den er også superpigmentert. Har brukt masse av den, men det ser nesten ikke sånn ut. Dere får også det perfekte. Fy faen, de fargene her, jeg elsker dem. Det her elsker jeg. Det er mitt go-to shimmer øyenskyggepalett, hvis ikke jeg bruker de i øyenskyggepalettet. Der er det 4 nydelige farger, og kan jeg bare fortelle dere hvor sykt pigmenterte de her. Nå har jeg swatchet 1 farge her. Åh, forstått meg. Altså, fy. Dette er perfekt, og det heter My Bestie by Amalie Olsen. Alt dette er på 50% rabatt på iconbeauty.no. Dere hørte riktig halv pris. Vi slår til noe jæklig nå i Black Week og Black Friday og hele pakka. Og så får dere skincare til 40% rabatt. Når vi snakker om skincare, skal jeg bare spraye meg litt med face misten vår. Og den her får sminka både å smelte fint inn og holde hele dagen. Og det er frisk pust i ansiktet og lukter skinn sykt godt. Så skincare, det vet jeg jo, forhåpentligvis. Det er vitamin C hudpleie, og det er egnet for ung hud, men kan brukes av alle og alle hudtyper. Så ja, hvis dere har lyst til å teste noe, eller hvis det er noen produkter her som er deres favorittprodukter, eller det bare fyller på leppemaskeveien, så er det da 50% på alle sminkepaletter og brush kit, og så på skincare så er det 40% avslag på iconbeauty.no. Så den 50% på sminkepaletter og brush kit, den blir tilgjengelig fra 26. november til 29. november. Så den varer, den har ikke startet helt enda, men den kommer nå på fred. Og så er det vitamin C 40% rabatten. Den varer fra 22. november, så den har startet til 29. november. Hvis dere har lyst til å kjøpe noe, følg med. Gå inn på Icon Beauty, sett på varsler, hva som helst, og bli med. Bli med! Skjerp deg, bli med! Hei sann! Nå er det mandag, klokka er nå 2:30. Det er en ekstremt midt i mellom dag. Fordi det har vært helt for jævlig, men jeg har også kommet meg på trening. Og jeg har gode ting som skjer, og jeg er positivt innstilt. Men jeg har også knust 2 av mine favorittglass og et shotteglass. Så liksom, den dagen her er ikke helt perfekt. Jeg hadde så dårlig hårdag i dag at jeg måtte gjøre håret på nytt. Ja, jeg kan fortelle mer om det etterpå, for det er en ganske lang historie. Men jeg var ute på lørdag, og det gikk ikke sånn kjempebra. Så når jeg kom hjem, så måtte jeg dusje. Og så sovna jeg med vått hår, og da så det ut som at jeg hadde afro. Ikke noe negativt med det, men krøllene mine bare legger seg ikke der de skal legge seg. De legger seg helt for jævlig. Jeg skal ha et møte om 5 minutter. Jeg har også fått meg en kvise her. Det går fint. Jeg var innom... Det er noe strøm. Nei, det var ikke. Lol. Jeg var innom Fredrik og Louisa. Og da kjøpte jeg først dette Studio Fix Plus pudre, eller hva faen heter det for noe, fra MAC. Fordi Malin sa at jeg burde kjøpe det. Så jeg bestilte de fargen NC43. Jeg har ikke noe i de fargene til MAC, men... Åh, satan. Nei, hva faen er det jeg har tatt med meg hjem? Går det an å bytte det? For det her var helt feil farge. Så bestilte jeg meg en brun kajal. Det jeg skulle si var det at, for nå har jeg hatt møte. Og det jeg skulle si var det at, jeg har jo angst, har jeg jo sagt. Men jeg har ikke sånn der at jeg får masse panikkangst og angstavfall og sånne ting. Det er mer bare det der generell angstlidelse. Og ja, jeg har vært hos psykolog og fått utredet det, holdt jeg på å si. Så ikke kom her og si at jeg bare finner på det. Forresten, Icon Beauty har Black Week Sale, så stikk innom Icon Beauty for å shoppe litt bra produkter. Så vi var på et utsted som heter Jeger, et veldig bra utsted. Og så var vi der og dansa, og jeg pleier ikke å ha noe problem med at
at det er mange folk på utesteder og sånt når jeg drikker, for da på en måte lager jeg meg en kompetanse. Nei, jeg vet ikke. Jeg bare pleier ikke å ha noe problem med det. Så sto vi der og dansa, det var veldig mange folk, og så plutselig så får jeg et strobelys i trynet, og så kom jeg litt til våkna litt. På en måte, og så innså jeg hvor sinnssykt mange folk det var på det dansegulvet. Og som sagt, jeg pleier ikke å ha problemer med at det er mange folk og sånt. Når jeg drikker og har det gøy, så ser jeg ingen andre enn de jeg er med, egentlig. Så kjente jeg, fuck, jeg må ut og få luft, men så utsatte jeg det fordi at jeg ville ikke ødelegge kvelden for de jeg var med. Så jeg ville liksom ikke, når det var en bra sang, jeg så venninna mi kose seg, så ville ikke jeg si sånn, vil du være med ut og ta luft? Men jeg fikk spurt til slutt om Milda ville være med ut og ta luft. Og så møtte vi kompisen vår i ved trappa, og så gikk vi ut. Og jeg bare kjente at jeg fikk ikke puste. Jeg drev liksom og begynte å hyperventilere. Jeg var sånn, faen, nei. Fuck, for jeg kjente jo at det kom, og jeg vet jo hva det er, så det er ikke sånn at jeg ble redd for at jeg skulle dø eller noe, fordi det var ikke sånn, og jeg var veldig også klar over hva det var for noe. Men så satt vi ute på der, og jeg bare fikk ikke puste ordentlig, og jeg satt og prøvde å puste rolig, og Milda og Linus var så flinke til å ro meg ned og hele pakka. Det er ekstremt viktig å ha gode venner rundt seg, og det gikk. Jeg bare klarte ikke å skjerpe pusten, men jeg klarte ikke å roe den ned og puste normalt. Og så etter hvert så begynte hendene mine å prikke som bare, faen, det kjentes som at jeg hadde tatt litt sånn 10 scoops med pre-workout, og det var liksom mavr i hele hendene mine. Og jeg bare, de sto rett ut sånn her, jeg klarte ikke å gjøre noe med det. De låste seg og spente seg helt. Så når jeg liksom prøvde å gjøre ting, så var hendene mine sånn her. Jeg bare, hva faen, jeg kan ikke bevege hendene mine, og de bare låsna seg. Eller de liksom stramma seg mer og mer, så jeg skjønte ingenting. Jeg har aldri opplevd under et angstanfall at hendene mine liksom låser seg sånn her og prikker som faen. Men Milda satt der for å jobbe på psykiater, så hun sa at det er veldig normalt når man har angstanfall. Og jeg burde kanskje ha skjønt at det skulle skje noe sånt, fordi hånda mi hadde skjelvet ekstremt mye, den hånda her, samme dag. Og jeg hadde også snakket med mamma om angstanfall. Det kan jo ha en sammenheng, vet ikke. Og så kommer det flaue. Jeg bare kjente akutt at jeg måtte spy. Altså, jeg var ikke kvalm, jeg hadde ikke drukket for mye, jeg hadde ingenting. Det var ikke noe sånn, jeg pleier aldri å spy på fylla heller, med mindre jeg skal legge meg, og jeg er for full, så jeg må bare få det ut, sånn at jeg klarer å sovne. Men det bare kom. Jeg måtte bare akutt, så måtte jeg reise meg, jeg må spy. Og jeg hadde jo ikke rukket å gå ned på do eller noen ting, så jeg tenkte sånn, ok, hvor faen skal jeg? Jeg må ut. Men det går jo ikke an å gå ut, fordi jeg er jo i en tunnel, så det går jeg sånn, spyr i min egen hånd, jeg prøver å svelge det igjen, men det bare kommer mer og mer og mer, og det var bare helt jævlig, og men da stoppet angsten i hvert fall, da. Da hadde jeg ikke noe angstanfall lenger når jeg fikk spydd, så jeg vet at det er veldig mange som reagerer forskjellig med angstanfall og sånne type ting, og jeg tror at det å spy og bli kvalm, brekke seg og sånt, er en veldig normal ting, fordi når du har sittet og så spent pusten din så lenge, da, så kan det hende at det er et eller annet som vil ut, og liksom bare slipper løs, og jeg vet ikke hva. Fordi hjernen, det som skjer når du at angstanfall er vel også det at hjernen samarbeider ikke med lungene. Jeg klarer ikke å roe ned min egen pust, fordi at hjernen min tror noe helt annet enn det som faktisk skjer. Det er litt lureri. Hjernen driver og lurer kroppen. Ja, det går hvertfall veldig fint nå. Jeg fikk taxi hjem, vi dro hjem til meg. Jeg fikk dusja, for jeg hadde jo faen meg spydt ut ved hele meg. Jeg fikk dusja, ja, og så faen jeg klær i klesvaska jeg fra i går. Ja, vi dro til meg i hvert fall, altså det var jo, det her skjedde jo ganske tidlig, det skjedde vel sånn rundt 1-4 eller noe, 12-1. Så det gikk veldig fint, jeg bare har ikke opplevd å få det ute før, sånn ordentlig, altså jeg har merket at jeg blir stresset at pusten går, men jeg klarer som regel liksom roe meg ned, sånn at det ikke kommer et anfall, men nå var jeg vel for sent ute da. Og det er ikke alltid sånn at man bare kan styre hva som skjer. Det er vel ikke sånn at man kan styre hva som skjer alltid, og angst er en sånn ting man ikke kan som regel styre, fordi det bare skjer, og hjernen rekker ikke å advare deg på en måte som regel. Men da jeg opplevde det, og jeg var heldigvis med folk jeg stoler veldig mye på, at det ikke var flaut på en måte. Det eneste som var flaut var jo det at jeg spydde. Og jeg kunne faen ikke gjøre noe med det, og jeg er sånn, unnskyld til dere som var på Jeger og så meg komme ut der som en jævla rått og spy, men jeg var sånn, uff. Det var helt jævlig, og vakta var ikke sur på meg engang. Han var sånn, går det fint, du må dessverre hjem. Og jeg var sånn, jeg skulle akkurat å dra hjem. Beklager, jeg bare er ikke helt meg selv. Og venninna mi, altså Milda gikk rundt og bare sånn, venninna mi, angstanfall, jeg må, kan jeg komme først i køen på jakkekøen? Og det var jo helt dramatisk. Så vi kom oss hjem, bestilte mat, satt oss opp på Maskorama, og jeg var faen ikke til stede. For man blir så sliten av det, så i hele går så lå jeg bare på sofaen og sov og spiste og hele pakka liksom. Jeg gjorde ingenting, fordi jeg vet
vet selv at når jeg har hatt angst en dag, så er jeg så jævlig sliten dagen etter. Så det går fint nå. Jeg har vært på trening i dag, og jeg har fått på en måte stimulert hjernen. Men jeg må ikke alltid bli så sur på meg selv, for at jeg kanskje, noen ganger så tar det litt tid å komme tilbake til hverdagen, og andre ganger ikke. Og jeg trenger ikke å bli sur på meg selv i dag, bare fordi at jeg kanskje trenger å ta ting litt rolig. Wow! Og jeg hadde egentlig tenkt å vaske i dag, men jeg tror ikke jeg rekker det, og nå er det mørkt. Så da ser jeg ikke hva jeg vasker. Jeg skal finne ut hva jeg skal ha til middag i dag. Jeg tror kanskje jeg bare skal ta pasta pesto. Og så er jeg klar for trening i morgen. Jeg håper at i morgen blir en litt mer en bedre dag. For i dag så har det vært så mye gærent. Det er bare, jeg føler jeg har hatt det så sykt bra i det siste. Og nå som det blir mørketid, så merker jeg veldig at ting bare hoper seg opp. Og det er ikke noe farlig i det hele tatt. Men det er også viktig at jeg føler på det når jeg føler på det. Fordi hvis jeg ignorerer det, så kommer det bare til å bli verre og verre. Og så kommer alt på en gang. Og så renner det over. Og da er jeg ferdig, ass. Det eneste jeg vil er å spille Animal Crossing og vente på å spise middag. For jeg har ikke noe annet å gjøre akkurat nå. Så ja, det er vel det jeg får gjøre. Forresten, jeg kjøpte kimchi på A-marked. Og det lukter så prompt. Det lukter dritt ut til hele leiligheten nå. Bare for at jeg har åpnet den påsen med kimchi. Da er det tirsdag. Jeg står her klar til å trene. Jeg skal ikke dra før om en time, cirka. Men jeg prøvde det foundation pudder i dag. Og jeg må nok innom Fredrik og Louise og kjøpe et lysere. For det var alt for mørkt som dere kanskje ser. Jeg tenker å kjøpe et lysere. Skal vi få trene i dag? Klokka 11, og så skal jeg på et møte etter det. Er den veldig, veldig, veldig mørk? Jeg ser jo på kamera at den ikke er så mørk, men samtidig så føler jeg meg musty. Føler meg patchy som satan her, liksom. Veldig bra pudder, absolutt, men nå skal jeg bare lage meg noe kjapt frokost. Først skal jeg ta på meg sokker, så ikke jeg blir syk. This is my outfit for today. Det er overkropp i dag. Hvorfor gjør jeg så trine hver gang jeg skal gjøre sånn? Er det ikke sånn folk gjør? Jeg tenkte å bare gjøre my daily tasks on my island. I går så satt jeg faen meg i 4-5-6 kanskje. Men jeg tenkte noen timer i strekk. Og bare spilte Animal Crossing. Jeg bygde del eller forandret på øya og terraforma og hele pakka. Jeg ser på så mye sånne Animal Crossing videoer på YouTube. Så hvis dere vil ha en Animal Crossing video, vil jeg bare ha en island tour. Altså den er jo ikke ferdig i det hele tatt. Jeg jobber fortsatt med hvordan ting skal se bra ut. Jeg har hatt den ikke et år engang, så jeg er ikke noe god på det her. Men hvis dere vil se det, så kan jeg sikkert ta det med i en vlogg eller et eller annet. Eller bare en hel video, eller jeg vet ikke hva. Nå skal jeg spille i 20 minutter, og så skal jeg gå.
this motherfucker. Nå er klokka blitt 4:15. Jeg har seriøst bare, jeg har vært på trening, så dro jeg rett på et møte, og der har jeg vært etter. Og så har jeg hengt med kompisen min. Jeg gidder ikke å lage middag helt enda, men jeg skal put you on to something. Jeg vet ikke om dere er klar over hvor godt det her er, men tunfisk i chili. Den ser sånn ut. Tar jeg ut den chilien som er oppi her, og så tar jeg på majones, fordi den er litt sterk. Blander jeg det sammen, tar på litt pepper, og der har man en proteinrik, sunn, kjapp lunsj. Altså, det her er veldig lite å spise, men det er sjukt godt, og jeg elsker det her som en sånn snack. Det ser ut som kattemat, jeg er veldig klar over det. Jeg er crazy. Jeg er sånn crazy. Så nå skal jeg egentlig sette meg ned og redigere. Jeg tror jeg skal prøve å få opp den videoen her nå snart. Det som er så morsomt da med å drive og ta buss og kollektiv i Oslo, er at du vet aldri hvordan bussjåfør du får. I dag så fikk jeg en som kjørte på alle fortauskanter han kom på, og kom borti. Så da satt jeg sånn her. Nå er det litt spennende da, å få litt ny busstur. This is a man. With all your